Avtaletolking, det et emne som har store likhetstrekk med mange andre problemstillinger som man dulter på i livet. Det sånn at veldig ofte så tror man at man liksom har skjønt greia, man har skjønt et eller annet. Og det gjelder også dette med avtaletolking, men når man da begynner å grave enda dypere, og se nyansene og dykke inn i de enkelte rettskildefaktorene, som jeg pleier å si, så innser man bare mer og mer hvor lite man faktisk skjønner. Heldigvis så er trøsten at februar, det måneden for å dykke dypt inn i vanskelige problemstillinger, innse hvor vanskelig pensum er, skjønne hvor lite man faktisk skjønner, og samtidig skjønne hvor mye man har igjen å lære seg før eksamen. Og det derfor jeg lager filmer om akkurat det nå. Og så kan dere heller trøste dere med at kanskje i april, mai, til og med juni, så kan dere heller lage filmer om hvor enkel virkeligheten er, og ja, bygge opp selvtilliten før eksamen. Dette med avtaletolking, det pensum både på første avdeling første semester og på tredje avdeling første semester. Denne filmen her først og fremst tiltenkt de studentene som går på JUS 1111, altså første avdeling første semester. Men som du kanskje ser på denne videoens varighet, så denne så lang og følgelig også dyptpløyende, at jeg tror dere som går på tredje avdeling også kan ha betydelig utbytte av denne videoen. Det ligger i forlengelsen av det at hvis du student på første avdeling første semester, så ikke få helt hetta av at jeg går veldig dypt i spørsmålet om avtaletolking her. Det forventes ikke at du skal ha like kontroll på dette på eksamen som det jeg har. Ikke i nærheten. Pensum i avtalerett på første avdeling første semester, det vet du sikkert godt fra før av. Det at du skal ha god forståelse om reglene og prinsippene om avtaleinngåelse, og på den andre siden også reglene og prinsippene om avtaletolking. Om avtaleinngåelse så har jeg laget en egen film. Den heter Avtaleinngåelse, en innføring, og ligger her ute på YouTube-kanalen. Denne filmen handler da, som sagt, om avtaletolking. Dette et meget aktuelt tema på eksamen, og dette gjelder både JUS 1111 og JUS 3111. Dette gjelder både i en teorioppgave og i en praktikumsoppgave. Når det gjelder teorioppgave, så det bare for dere som går på JUS 1111 å se forrige eksamensoppgave som ble gitt høsten 2017. Her ble det gitt en 2 timers teori om avtaletolking. Når det gjelder dere på tredje avdeling første semester, så det ikke like aktuelt at du får en ren teorioppgave om avtaletolking. Men det kan komme inn indirekte, for eksempel ved spørsmål om fastleggelsen av kontraktens innhold, eller innholdet i kravene til realytelsen. Typisk. Uansett så det sånn at teoretisk kunnskap om avtaletolking, eller kontraktstolking som det innimellom heter, det må du selvfølgelig kunne for å kunne være god i kontraktsrett. På en praktikumsoppgave så dette med avtaletolking egentlig enda mer aktuelt. Det som gjør det så aktuelt at det kan komme inn på så mange måter, og det så voldsomt enkelt for oppgaveskriveren å teste dere i om dere har forstått i alle fall hovedprinsippene om avtaletolking. For eksempel så kan partene være uenige om kontraktens innhold direkte. Da vil selvfølgelig spørsmålet måtte bero på en avtaletolking, eller vil i alle fall i utgangspunktet bero på en avtaletolking. I tillegg så kan spørsmålet om avtaletolking komme inn gjennom spørsmålet om det foreligger et mislighold eller et kontraktsbrudd, som det da heter. Et mislighold, det som du sikkert vet, det et avvik mellom faktisk og kontraktsmessig ytelse. Hva som faktisk ytelse, det står i det faktumet som du har fått utdelt når du har fått en praktikumsoppgave. Der står det hva Lars Holm eller Peder Aas rent faktisk klarte å prestere da han skulle oppfylle avtalen. Spørsmålet, det om denne faktiske oppfyllelsen avviker fra det selger eller realdebitor var kontraktsmessig forpliktet til. Ved vurderingen av hva som kontraktsmessig oppfyllelse, så vil dette i utgangspunktet bero på en tolkning av avtalen.
Derfor dette altså viktig å ha kontroll på. Først litt kjapt og enkelt om rett kildebilde. Som du helt sikkert vet, så har vi ingen generell lov eller noen lovbestemmelser som gjelder avtaletolking i alminnelighet. Dette spørsmålet det reguleres av ulovfestet rett. Og da først og fremst rettspraksis og juridisk teori. Her det altså et spørsmål om det mye å lese, og svaret på det ja, dessverre. Du har mange dommer, og du har cirka kanskje hundrevis av sider i juridisk teori som behandler dette spørsmålet. Nøkkelen, etter min mening, det å legge hovedtyngden på følgende punkter. Her bør du legge hovedinnsatsen i ditt arbeid med reglene om avtaletolking. For det første så bør du ha god kontroll på grunnbegrepene i tolkningslæren. De viktigste hovedreglene og prinsippene om avtaletolking. Helt konkret, premissene 36-40 i denne nyere høyesterettsavgjørelsen fra 2016, HR 2016-1447. Og så må du ikke minst huske å løse oppgaver og prøve å tolke avtaler selv. Dette med avtaletolking, når man leser om det i teorien og i generelle fremstillinger, eller eventuelt se YouTube-filmer om dette, så blir dette med avtaletolking veldig fort teoretisk og abstrakt. På en annen side, i praksis, så blir dette emnet veldig praktisk og konkret. Dette gjelder selvfølgelig med jussen generelt, men dette gjelder i særlig stor grad gjennom reglene om avtaletolking. Det å lære seg reglene om avtaletolking, det virkelig som å prøve å lære seg et nytt språk. Ja, det kan være en fordel å studere reglene for grammatikk og preposisjonsbruk og setningsoppbygging og så videre, når man skal lære seg et nytt språk. Men alle vet jo at den beste måten for å lære seg dette på, det å stikke til det landet som snakker dette språket, og så bare begynne å prate, og så lære på den måten. Litt sånn det med avtaletolking også. Man blir rett og slett nødt til å prøve å tolke selv for å forstå reglene. La oss starte med begrepene i tolkningslæren. Og nå kommer jeg til å avgrense mot en rekke avtaler som i og for seg omfattes av pensum, i alle fall på første avdeling første semester. Nå skal jeg bare snakke om tolkning av skriftlige avtaler. Det betyr selvfølgelig ikke at alt jeg sier bare relevant for skriftlige avtaler, men det først og fremst det jeg kommer til å snakke om, og så får du heller trekke analogiene selv. Først av alt, hva betyr avtaletolking? Her kan vi skille mellom tolkning i vid og snever forstand. Det i alle fall dette det vanlig å skille mellom i juridisk teori. Når vi snakker om tolkning i vi-forstand, da sikter vi til hele prosessen som går ut på å klarlegge innholdet i partenes rettigheter og forpliktelser. Dette omfatter da tolkning i snever forstand, utfylling, for eksempel gjennom disse rettskildene, og regler om opplysningsvikt, for eksempel de som står i kjøpsloven paragrafene 18 og 19b. Når det gjelder tolkning i snever forstand, da sikter vi bare til den delen av prosessen som går ut på å klarlegge innholdet i partenes konkrete avtale. Her avgrenser vi mot utfylling og reglene om opplysningsvekt. I denne filmen så det tolkning i snever forstand som jeg kommer til å snakke om. Et annet spørsmål det heter det avtaletolkning eller heter det kontraktstolkning? I utgangspunktet så kan du slappe helt av. Dette synonymer. Det som regel bare ett fett om du kaller det for avtaletolking eller om du kaller det for kontraktstolking. Kort oppsummert så har nok den varierende terminologien utspring i skille mellom avtalerett og kontraktsrett. I avtalerett så kaller man det for avtaletolking, og i kontraktsrett og i kjøpsrett så kaller man det for kontraktstolking. Dette henger sammen med at avtaleretten den behandler spørsmål om avtalers stiftelse og avtalers innhold. Og med avtalers innhold i avtaleretten så sikter man som regel til det på forrige slide omtalte som tolkning i snever forstand.
Når man i kjøps- og kontraktsretten snakker om kontrakt... Nei, kjøps- og kontraktsretten handler primært om kontrakters innhold og mislighold. Og når man da snakker om innhold i kjøps- eller kontraktsrettslig forstand, da sikter man normalt til tolkning i vid forstand. Det vil da si tolkning i snever forstand pluss utfylling med de deklaratoriske bestemmelsene, for eksempel i kjøpsloven, og for eksempel også det ulovfestede kravet til alminnelig god vare som følger av videospillerdommen, og også reglene om opplysningssvikt. Før vi går videre, så bare gjentar jeg at dette er ikke et viktig skille. De fleste sensorer vil nok anta at det er ett fett om kandidaten omtaler det som avtale- eller kontraktstolking. Og i det følgende så kommer jeg nok til å bruke de to termene, ordene kontrakts- og avtaletolking, litt om hverandre. La oss nå gå videre til å se på andre begreper om avtaletolking. Tolkningsspørsmål, tolkningsalternativer, tolkningsprosess og tolkningsresultat. Dette er relativt enkle begreper, likevel så er det bare å lære seg dem, fordi det er disse begrepene som juridisk teori bruker når man drøfter rettslige problemstillinger i relasjon til avtaletolking. Tolkningsspørsmålet, det er et mer eller mindre presist spørsmål som avtalen må tolkes i relasjon til. Dette spørsmålet, det vil normalt ha flere mulige alternativer. Et tolkningsalternativ, det er alternative måter å forstå avtalen på i relasjon til tolkningsspørsmålet. Tolkningsresultatet, det er konklusjonen med hensyn til tolkningsresultatet, eller enda enklere, valget av ett tolkningsalternativ. Tolkningsprosessen, det er liksom navnet på hele øvelsen, veien fra tolkningsspørsmål til resultat. Dette blir fort, litt for abstrakt og uklart når man bare går det gjennom i alminnelig forstand, så la oss bruke denne høyesterettsdommen fra 2016 som et eksempel. Her må vi først dra kort igjennom saksforholdet. Her hadde vi en leietaker og en utleier av en industrieiendom. En vakker dag, ja, leietaker brukte da denne industrieiendommen til håndtering av søppel og avfall og så videre. En vakker dag så begynte det å brenne på denne eiendommen, og det oppstod skader til omtrent 10 millioner kroner. Utleier hadde vært fornuftig i forkant av skaden og forsikret eiendommen, slik at forsikringsselskapet dekket skadene omfor utleier. Forsikringsselskapet rettet deretter et regresskrav mot leietaker med hjemmel i skadeserstatningsloven, paragrafene 4-3 og 4-2. Essensen i de bestemmelsene, jeg gidder ikke å gå inn på dem her, men essensen det er at forsikringsselskapet kan gjøre utleiers eventuelle krav gjeldende mot utleier. Så spørsmålet for Høyesterett det er om leietaker ville vært erstatningsansvarlig overfor utleier på grunnlag av, eller som følge av skaden. Partene de var enige om at dette spørsmålet om erstatningsansvar måtte bero på en tolkning av leieavtalen. Her hadde avtalen i punkt 19 første ledd en bestemmelse som uttrykkelig regulerte spørsmålet om erstatningsansvar. Her stod det at leietaker blir erstatningsansvarlig for all skade eller mangler som skylder han selv eller folk i hans tjeneste. La oss nå plassere dommen inn i det skjemaet vårt om begrepene i tolkningslæren. Tolkningsspørsmålet, litt upresist sagt, så var det spørsmålet om leietakers erstatningsansvar for skade på eiendommen. Mer presist så var spørsmålet om det var et vilkår for erstatningsansvar at leietakeren har misligholdt leieavtalen. Tolkningsalternativ 1, som ble påbrukt av utleier, eller da altså utleiers forsikringsselskap, det var at mislighold ikke er et vilkår. Punkt 19 i avtalen, som vi nettopp hadde oppe på skjermen, oppstiller et objektivt erstatningsansvar. Tolkningsalternativ 2, som ble påbrukt av leietakeren, det var at mislighold er et vilkår for erstatningsansvar. Tolkningsresultatet, det vil si konklusjonen til Høyesterett med hensyn til tolkningsspørsmålet, det var at man ga leietaker medhold. Mislighold er et vilkår for erstatningsansvar. Dette er jo relativt enkelt, og hittil har det kanskje vært greit å følge med. Nå skal det bli enda litt vanskeligere.
For det vi skal se på nå, det hvordan fant Høyesterett ut at dette var riktig tolkningsalternativ. Hvordan begrunner Høyesterett valget av alternativ 2 fremfor alternativ 1? Her må vi innføre tre ytterligere begreper som hakket vanskeligere å få taket på, men desto viktigere. Tolkningsmål, tolkningsmomenter og tolkningsregler. Tolkningsmålet, det hva rettsanvenderen må lete etter når avtalen skal tolkes. La meg bare skyte inn det at nå skal jeg først gå gjennom disse begrepene i generell forstand først, før jeg skal ta et eksempel. Bare slapp helt av hvis ikke du henger med i første omgang. Tolkningsmålet, det altså hva rettsanvenderen må lete etter når avtalen skal tolkes. Dypest sett så dette et spørsmål om hva som avgjør at om et tolkningsresultat eller et tolkningsalternativ riktigere enn et annet. Og som du kanskje vet, så bare tar jeg eksempelet her, utgangspunktet ved avtaletolking, det at målet for tolkningsprosessen, det å kartlegge den omforente partsvilje, eller partenes felles oppfattelse. Merk allerede her at dette, altså tolkningsmål, det ikke det samme som tolkningsresultatet. Det vil jo i så fall bare bli et sirkelresonemang. Tolkningsresultatet, det konklusjonen med hensyn til tolkningsspørsmålet. Tolkningsmålet, det en del av begrunnelsen for tolkningsresultatet slash konklusjon. Så over til tolkningsmomenter. Dette omstendigheter eller forhold eller altså egentlig hva som helst som kan kaste lys over tolkningsmålet. Her kan jeg bare liste opp eksempler på de viktigste tolkningsmomentene som typisk vil bli lagt vekt på i rettspraksis og juridisk teori. For eksempel ordlyden, forhandlingsutspill, avtalens formål, etterfølgende forhold, reelle hensyn og så videre. Hvis du har sett filmen om avtaleinngåelse, så kan det godt være at du kjenner igjen dette skillet mellom tolkningsmål og tolkningsmomenter. Fordi skillet mellom tolkningsmål og tolkningsmomenter, eller dette begrepsparret, det kommer også inn ved tolkningen av partsutsagn med hensyn til spørsmålet om avtale inngått. Og i prinsippet det akkurat samme øvelse som vi må gjøre her når spørsmålet gjelder avtaletolking. Med andre ord, det kan være betydelige likheter mellom spørsmålet om avtaletolking og avtaleinngåelse. Selsbakhøgda borettslagsdommen fra 1995 side 543 et svært godt eksempel på dette. Som det sikkert har blitt nevnt på kurs, for dere som går på første avdeling i hvert fall, så denne dommen et godt eksempel på at det spørsmålet som Høyesterett vurderer, både kan ses på som et spørsmål om avtaleinngåelse, eller et spørsmål om avtaletolking. Og har det ikke blitt nevnt på kurs, så har det kanskje blitt nevnt på forelesning. Uansett så har det i alle fall blitt nevnt her og nå, og det ikke så sykt mye mer enn akkurat det jeg har sagt, som du faktisk trenger å vite om dette. Men, ved avtaleinngåelse så tolkningsspørsmålet om partene har ment å binde seg, og om tilstrekkelig enighet oppnådd. I denne filmen så skal vi bare, som sagt, se på skriftlige kontrakter, og ikke avtaler på grunnlag av for eksempel muntlig tilbud og aksept. Så over til det tredje begrepet, tolkningsregler. Uten å måtte forklare generelt og intenst hva begrepet tolkningsregler for noe, så kan vi bare starte med å se på eksempelet. Her har vi typisk uklarhetsregelen, forfatterregelen, minimumsregelen og så videre. Det finnes flere regler, men det ingen stor grunn til å gå nærmere inn på dem her. Uklarhetsregelen går kort oppsummert ut på at dersom et tolkningsspørsmål ikke lar seg løse gjennom en vanlig avtaltolking, så det den parten som var nærmest til å bære risikoen, for, eller som den parten som burde uttalt seg klarere i forkant av avtaleinngåelsen, som uklarheten må gå utover. Forfatterregel enda enklere. Da det den som har, hvis det en part som har forfattet avtalen, så det denne parten som må bære risikoen for en eventuell uklarhet som ikke lar seg avklare gjennom en vanlig avtaletolking. Ingen grunn til å gå nærmere inn på minimumsregelen, for jeg skal ikke snakke mye om tolkningsregler her. Det jeg derimot bare skal si før jeg går videre, det at dette subsidiære regler om hvem av partene som må bære risikoen for at tolkningsmomentene ikke
ikke gir tilstrekkelig veiledning til å avgjøre tolkningsspørsmålet. Det er med andre ord feil å starte en tolkningsprosess med å ta utgangspunkt i en av disse tolkningsreglene. Du må først se på om tolkningsspørsmålet lar seg løse gjennom en vanlig avtaletolking før disse subsidiære reglene får anvendelse. Jeg kan likevel merke at i noen sammenhenger så brukes ordet tolkningsregler i en litt annen betydning. For eksempel så kan du under tiden i juridisk teori lese om regler og prinsipper om avtaletolking. Jeg tror til og med at kanskje denne typen formuleringer er brukt på semestersiden ved beskrivelsen av læringskravene i JUS 11.11 om nettopp avtaletolking. Og når ordet tolkningsregler brukes i denne sammenhengen, så er det åpenbart at man ikke utelukkende sikter til disse subsidiære reglene, men at man sikter til tolkningsprinsippene og, hva skal jeg si, alle regler om avtaletolking som vi har mer generelt. Så tilbake til denne høyesterettsdommen fra 2006 til illustrasjon. Det vi skal se på nå, det er hva sier Høyesterett om tolkningsmålet ved kommersielle avtaler. Deretter så skal vi se på hva Høyesterett sier om hvilke tolkningsmomenter som er relevante ved denne typen avtaler, altså ved tolkningen av denne typen avtaler. La oss først starte med tolkningsmål. I alminnelighet så er det vanlig å snakke om to typer tolkningsmål. For det første så har vi felles partsoppfatning, også kalt den omforente partsvilje. I jussen så er det jo sånn at kjært barn har mange navn, det må man bare vende seg til. Disse begrepene viser til akkurat, eller disse ordene, formuleringene, viser til det samme begrepet, de har den samme betydningen. Det andre tolkningsmålet, det er en objektiv tolkning. Spørsmålet, det er, når skal man tolke kontrakten objektivt? Og når skal man legge til grunn den omforente partsviljen? Dette uttaler Høyesterett seg om i 2006, side, eller strek 1447, i premiss 38. Her sier Høyesterett følgende. Det er på det rene at ved avtaleinngåelsen ikke var noen felles forståelse av bestemmelsen i avtalens punkt 19. Som partene er enige om, er det da klart at avtalen som er inngått mellom to næringsdrivende må fortolkes objektivt. Og jamfør RT 2010, side 1345, avsnitt 59. Hva sier Høyesterett her om når man skal tolke kontrakten objektivt, og når man skal legge til grunn den omforente partsviljen? Jo, Høyesterett synes her å forutsette at utgangspunktet det er at man må starte med å se etter en felles partsoppfattelse. Hvis ikke denne finnes eller lar seg fastlegge, så må man gå hen og gjennomføre en objektiv tolkning. Men er dette riktig? Fordi andre ganger så uttaler Høyesterett og juridisk teori at utgangspunktet det er at kommersielle avtaler må tolkes objektivt med stor vekt på ordlyden og med lignende formuleringer. Og et godt eksempel på akkurat dette, det er RT 2003, side 1132, Norrønaflydommen, som vi skal ta en rask titt på. I premiss 34 og 35 så finner vi uttalelser om tolkningsmålet ved kommersielle kontrakter. Her uttales det at utgangspunktet er at kontrakter i næring mellom profesjonelle parter må fortolkes objektivt. Så vises det til to høyesterettsdommer, før det gås nærmere inn på denne dommen fra 2002, side 1155, på side 1159, hvor førstvoterende framholdt følgende. At prinsippet om objektiv fortolkning har særlig styrke i avtaler mellom næringsdrivende, understrekes av forretningslivets behov for sikkerhet og forutberegnelighet, som åpenbart best fremmes av en tolkning basert på objektive, tilgjengelige elementer. Jeg antar også at det er riktig, som fremholdt av den ankende part, at betydningen av en fortolkning basert på avtalens ordlyd kan være økende. Det forekommer formodentlig ofte at tredjeparter må forholde seg til avtalt rettigheter, enten i forbindelse med garanti eller sikkerhetsstillelse, eller ved overdragelser, for eksempel av fast eiendom med tilknyttede utleieavtaler. Hensynet til tredjeparter taler for en objektiv fortolkning basert på avtalens tekst.
Subjektive momenter ved fortolkningen kan imidlertid også i næringslivets kontrakter føre til en annen forståelse enn det som følger av kontraktens ordlyd. I de tilfeller kan påvises at kontraktspartene har hatt en felles forståelse som avviker fra en naturlig forståelse av kontrakten, må den omforente forståelse legges til grunn. Det kreves i slike tilfeller relativt klare holdepunkter for at partene har vært enige om en avvikende forståelse. Tilsynelatende så ser det ut til å være motstrid mellom det som ble sagt i denne 2003-dommen og det som ble sagt i 2016-dommen. I 2016-dommen, og også i avtalerettslig juridisk teori om avtaletolking, så sies det jo at utgangspunktet det er en felles partsoppfattelse. På den andre siden så ble det uttalt nettopp i denne dommen fra 2003, som igjen siterte en annen dom fra 2002, og vi kan også lese i kontrakts- og kjøpsrettslig juridisk teori om kontraktstolkning at utgangspunktet er en objektiv fortolkning av kontrakten. Men denne motstriden er heldigvis bare tilsynelatende. Den teoretiske hovedregelen det er at man ved tolkningen skal søke å fastlegge en felles partsoppfattelse. Den praktiske hovedregelen imidlertid er at man må gjennomføre en objektiv fortolkning. Uansett hvordan man vil angripe dette spørsmålet, så blir realiteten den samme. Hvis det foreligger motstrid mellom partenes felles oppfattelse av avtalen og en objektiv fortolkning, så skal partenes felles oppfatning legges til grunn. Det er alle enige om. Men fordi en slik motstrid svært sjelden forekommer i kontrakter mellom profesjonelle parter, så vil kontrakten måtte tolkes objektivt. Derfor er det i praksis enklere å ta utgangspunkt i en objektiv tolkning. Nå blir det dessverre enda litt vanskeligere, for nå skal vi se på en avgjørelse som kan være egnet til forvirring, og det er denne Scan West-saken, RT 1994, side 581. I alle fall husker jeg da jeg gikk på første avdeling, kanskje til og med også tredje avdeling, så misforstod jeg denne avgjørelsen her, slik at jeg la til grunn feil rettsetning. Denne dommen den gjaldt tolkningen av en aksjonæravtale, og tolkningsspørsmålet det er ganske komplisert, spesielt når man ikke kan selskapsrett. Selskapsrett, det er først pensum på tredje andre, så med andre ord, i denne filmen så driter vi å gå nærmere inn på dette. Poenget, det er kanskje viktig å få med seg, det er at en av partene hevdet at avtalen måtte tolkes utvidende, mens motparten hevdet at avtalens ordlyd måtte fastholdes. Dette er viktig å få med seg. Dommen side 584 så uttalte Høyesterett følgende. En utvidende tolkning kan jeg under ingen omstendighet finne grunnlag for i et tilfelle som dette. Avtalen er en forretningsmessig avtale utformet av personer med stor profesjonell kompetanse i slike forhold. Det vil etter mitt syn åpne for tvil og uklarhet om man ved tolkningen av slike avtaler skulle fravike ordlyden utifra mer eller mindre klare antakelser om formålet. Så først over til min misforståelse av denne uttalelsen fra Høyesterett. Jeg forsto denne uttalelsen slik at denne dommen, Scanvest-dommen fra 1994, var et eksempel på motstrid mellom objektiv tolkning og felles partsoppfattelse. Følgelig så trodde jeg at rettssetningen ble slik at i kommersielle avtaler så går en objektiv tolkning foran partenes felles forståelse av avtalen. Dette er og blir feil. Høyesterett de uttaler seg her ikke om tolkningsmål, men om tolkningsmomenter. Og her ser vi betydningen og har klart for seg forholdet mellom disse to begrepene, dette begrepsparet. Motstriden for Høyesterett er alt forholdet mellom tolkningsmomentene, ordlyden på den ene siden versus avtalens formål på den andre. Tolkningsspørsmålet gjaldt altså ikke motstrid mellom tolkningsmålene, felles partsoppfattelse og objektiv tolkning.
Rettsetningen, altså den riktige rettsetningen, den derfor som følger at de forretningsmessige avtaler utformet av personer med stor profesjonell kompetanse, kan man ikke fravike ordlyden utifra mer eller mindre klare antagelser om avtalens formål. Et retorisk spørsmål som det kan være nærliggende å reise i denne sammenheng for eksempel: hva hvis disse antagelsene om formålet hadde vært klinkende klare? Kunne det da kommet på tale å fravike ordlyden? Akkurat det retoriske spørsmålet skal vi la henge for øyeblikket, så kan vi komme tilbake til det senere. Men jeg håper dere ser poenget mitt, at motstriden det var mellom ordlyden og formålet i avtalen, og ikke mellom partenes felles oppfattelse og en objektiv tolkning av avtalen. Litt med andre ord, avtalens formål er ikke det samme som partenes felles oppfattelse av avtalens innhold. Og på den andre side, ordlyden i avtalen er ikke det samme som en objektiv tolkning av avtalen. Dette skal vi også komme nærmere tilbake til snart. Tolkningsmål, oppsummering. Nå skal jeg bare summe det sammen, slik at vi har rettstilstanden litt klart for oss før vi går videre til tolkningsmomenter. Utgangspunktet det at kommersielle kontrakter mellom næringsdrivende må tolkes objektivt. Dette omtalte jeg tidligere som den praktiske hovedregelen, og det denne hovedregelen du burde legge til grunn på eksamen. Unntaket det dersom man har relativt klare holdepunkter for en felles partsoppfatning. Denne konkrete formuleringen husker du jeg trakk fram fra denne avgjørelsen fra 2003, side 1132, Norrøna fly. Og den går det da an å vise til når man bruker denne formuleringen i eksamenssammenheng. Poenget før vi går videre at det skal svært mye til for at man har relativt klare holdepunkter for at partene har hatt en felles partsoppfatning som avviker fra en objektiv tolkning av kontrakten. Og la meg bare kort si hvorfor. For det første, det er tale om profesjonelle parter. Profesjonelle parter vil svært sjelden bruke formuleringer i avtalen som avviker fra det de egentlig mener. Jeg mener, herregud, partene er tross alt profesjonelle. For det andre, selv om partene skulle bruke avvikende formuleringer, rent språklig sett, altså på den ene siden hva de mener, og på den andre siden hva ordene betyr, så skal det, det enda vanskeligere å bevise at dette rent faktisk var tilfelle. I tillegg skal vi se på hensynene, altså hvorfor det slik at dette utgangspunktet om objektiv fortolkning av kommersielle kontrakter står så sterkt? Her det særlig tre hovedhensyn som det kan være grunn til å ta opp. Det ene, det som nevnt i disse to høyesterettsdommene som jeg var inne på tidligere, det omsetningslivets behov for sikkerhet og for utregnelighet. Det andre, det hensynet til tredjeparter. Og det tredje, det noe jeg leste i Hov og Høgberg, som liksom ikke jeg klarte å forankre i en konkret høyesterettsdom, men som jeg likevel syns var jækla godt formulert, ass. Og det kontrakten som et risikofordelende instrument. Hensynet til kontrakten som et risikofordelende instrument tilsier at kontrakten bør tolkes objektivt. Så, over til det som kanskje et enda vanskeligere spørsmål. Hva betyr det at en kontrakt må tolkes objektivt? Og det det spørsmålet vi skal se på i det følgende. Hva betyr objektiv tolkning? La oss starte med å si at hvis du trodde at dette var åpenbart, så tar du feil. Det ikke åpenbart hva som ligger i en objektiv tolkning. At kontrakten skal tolkes objektivt, det sier lite om hva som dypest sett målet for tolkningen. Dette til forskjell fra tilfellet hvor man skal finne den omforente partsviljen. Den omforente partsviljen et mye klarere og mer konkret mål for tolkningen enn objektiv tolkning. Dette et komplisert spørsmål. Her det skrevet mye og langt. I denne filmen så skal vi bare gi en slags oversikt og se på noen utgangspunkter. Grunnpoenget det at kontrakten skal tolkes objektivt, det sier noe om de ulike tolkningsmomentenes relevans og vekt.
Med relevans så mener jeg dette er et spørsmål om hvilke tolkningsmomenter som er relevante eller tillatt å legge vekt på ved tolkningen av avtalen. Med vekt så er det et spørsmål om hvor stor betydning det enkelte momentet bør tillegges i forhold til de andre momentene ved tolkningen. Med andre ord, og dette er egentlig hovedpoenget som man i hvert fall må ta med seg videre fra dette grunnpoenget, og det er at ved objektiv tolkning så henger begrepene tolkningsmål og tolkningsmoment sterkt sammen. Før vi går videre, la meg bare påpeke kjapt en klassisk bommert, og det er å tro at objektiv tolkning betyr at tolkningen bare kan skje på grunnlag av kontraktens ordlyd. Dette henger naturligvis sammen med min misforståelse av Høyesteretts uttalelse i 1994, side 581, Scanvest-dommen. Den forklarte jeg i stad, ingen grunn til å gjenta dette. Begrepene objektiv tolkning og ordlyd er altså ikke synonymer. Objektiv tolkning, det er tolkningsmålet, mens ordlyden, det er bare ett av flere tolkningsmomenter i denne forbindelse. En annen sak, det er at man ved objektiv tolkning må ta utgangspunkt i og legge særlig vekt på nettopp ordlyden, men det må ikke medføre at vi blander disse to begrepene sammen. Igjen så skal vi bruke HR 2016-1447A som eksempel for å illustrere. Hva betyr objektiv tolkning? Jo, om dette så uttalte Høyesterett følgende i premissene 36-40. Som partene er enige om, er det da klart at avtalen som er inngått mellom to næringsdrivende må tolkes objektivt. Dette innebærer imidlertid ikke at den er henvist til en ren ordlydsfortolkning. En rekke elementer vil kunne være relevante for tolkningen. I rettstidene 2010 side 9-16 avsnitt 44 ble dette i tilknytning til en entreprisekontrakt uttrykt slik. Spørsmålet om hvordan kontraktforholdet mellom partene skal forstås, må da avgjøres ut fra en objektiv fortolkning av bestemmelsene. Det at bestemmelsene må tolkes objektivt innebærer imidlertid ikke at de utelukkende skal tolkes ut ifra hva en naturlig språklig forståelse av bestemmelsene tilsier. Bestemmelsenes ordlyd må blant annet leses i lys av de formål de skal ivareta og andre reelle hensyn. I rettstidene 2012, side 1729, avsnitt 67, gir førstvoterende sin tilslutning til dette og tilføyer. I tilknytning til det siterte finner jeg grunn til særlig å presisere at når det nærmere innholdet i konkurransegrunnlaget, i vår sammenheng avtalen, skal fastlegges, vil også systembetraktninger kunne ha betydning, og det vil kunne være nødvendig å se samtlige kontraktsdokumenter i sammenheng. I rettstidene, side 2014, side 866, refererer Høyesterett til disse uttalelsene som gjeldende rett, og anvender disse prinsippene uten at spørsmålet om de ulike momenters relevans undergis noen fornyet drøftelse. Som jeg kanskje glemte å si innledningsvis, så kan det knapt undervurderes hvilken sentral posisjon i norsk rett om avtaletolking denne dommen fra 2016 faktisk har. Og det bør være ganske tydelig bare ut ifra de uttalelsene som er på denne sliden. Ikke bare er dette veldig, altså nesten uvanlige, prinsipielle uttalelser når det gjelder et så konkret spørsmål som avtaletolking, men denne 2016-avgjørelsen har altså nesten en sånn der, det er en gave til jusstudenter, hvilken evne Høyesterett i 2016 viser til å liksom oppsummere de siste 5-6 høyesterettsdommene om objektiv tolkning. Med andre ord, har du kontroll på det Høyesterett sier? Har du skjønt det Høyesterett sier i disse 4-5 premissene her, da har du skjønt mye avtaletolking. Hva sier Høyesterett her om uttrykkelig om hva som er relevante tolkningsmomenter? Jo, ordlyden selvfølgelig er relevant. Avtalen og de enkelte avtalebestemmelsenes formål er relevant. Andre reelle hensyn, herunder systembetraktninger, er relevant. En annen sak er at det er ikke åpenbart hva man mener med andre reelle hensyn.
Et nærliggende spørsmål er å stille, ja, hvilke reelle hensyn? Mener dere alle reelle hensyn, eller sikter dere bare til noen? Dette skal vi komme straks tilbake til. Det er et interessant spørsmål, men vi lar det ligge i denne omgang. Det som er spørsmålet som vi skal se på nå, det er, kan flere momenter enn disse som her er uttrykkelig nevnt i Høyesteretts generelle premisser, kan flere momenter enn disse være relevante ved tolkningen av en kommersiell avtale? Svaret på det er ganske enkelt ja. Høyesterett i denne 2016-dommen uttaler jo ikke at dette er en uttømmende liste over relevante tolkningsmomenter ved objektiv tolkning. Nei, man sier bare at generelt sett sier man at en rekke elementer vil kunne være relevante for tolkningen. Altså ingen uttømmende liste. Når vi går til subsumsjonen i høyesterettsdommen fra 2016, så ser vi at Høyesterett legger vekt på bakgrunnsretten. I premiss 46 så sier Høyesterett at det kan prinsipielt sett ikke være tvilsomt at bakgrunnsretten vil være et relevant selvstendig tolkningsmoment når en sikker løsning ikke følger av den inngåtte avtalen. Videre så legger Høyesterett vekt på avtalens forarbeider. Dette er et tolkningsmoment som typisk kan være aktuelt når avtalen er en såkalt standardavtale. Det var en slik avtale vi hadde i denne 2016-dommen. Og da uttaler Høyesterett i premiss 45 at den ankende parts prinsipielle syn, den ankende part, det var altså utleier, den ankende parts prinsipielle syn er som jeg tidligere har gjengitt, at det ved tolkningen av standardavtaler er svært lite rom for å ta hensyn til forarbeider, hvordan standarden har utviklet seg fra de tidligere versjoner og bakgrunnsretten. Jeg kan ikke se at disse synspunktene har fått gjennomslag i tidligere rettspraksis. Med andre ord, en standardavtales forarbeider og tidligere versjoner og så videre er relevant. Har vi enda flere momenter? Som sagt, så sier jo bare Høyesterett at en rekke elementer vil kunne være relevante for tolkningen. Da vil det være vanskelig å angi en uttømmende liste, i alle fall når Høyesterett ikke gjør det. Så kanskje er det egentlig enda mer meningsfylt å snu på spørsmålet, altså 180 grader, og spørre omvendt. Er det sånn at noen momenter alltid vil være irrelevante ved en objektiv tolkning? Og da jeg satt og begynte å tenke på dette spørsmålet, så må man jo først stille seg spørsmålet, altså hvilke momenter bør dette i så fall være? Kan vi for eksempel tenke oss rent subjektive momenter? For eksempel forutgående og etterfølgende forhold som utelukkende angår partene i avtalen. Er det sånn at dette alltid vil være irrelevant ved en objektiv tolkning? Hva med hensynet til rimelighet og balanse i kontraktsforholdet? Vil dette alltid være irrelevant? Hva med lojalitetshensyn? Så svaret er at jeg vet rett og slett ikke. Men jeg kan likevel synse litt, og det er at det er ikke typisk norsk rett at ulovfestede regler eller ulovfestede prinsipper er såpass kategoriske at man liksom avviser at visse momenter ikke under noen omstendighet kan være relevante. Jeg har likevel en hypotese, og hvis du er interessert i å høre den, så må du bare fortsette å se filmen. Min hypotese, det er at det er ingen momenter som alltid er irrelevante. Likevel så er det slik at visse typer momenter har som regel mindre vekt enn andre. Og ved en objektiv tolkning er det først og fremst objektive og ytre tilgjengelige momenter som bør være avgjørende for tolkningen. Dette følger av disse dommene fra 2003-1132 og 2002-1155 som jeg allerede har vist til. Her uttales det igjen altså at prinsippet om objektiv fortolkning har særlig styrke i avtaler mellom næringsdrivende, understrekes av forretningslivets behov for sikkerhet og forutberegnelighet, som åpenbart best fremmes av en tolkning basert på objektive, tilgjengelige elementer. I forlengelsen av dette så ligger jo i dette at subjektive momenter har i utgangspunktet liten eller ingen vekt, da med dette selvfølgelige unntaket, eller naturlige unntaket, dersom disse subjektive momentene
gjør at det er relativt klare holdepunkter for at det forelå en avvikende felles partsoppfatning på avtaletiden. Grunnprinsippet som vi kan trekke ut av disse rettsavgjørelsene, det kan kalles en slags jo-jo-prinsipp. Og hva i all verden mener jeg med det? Jo, det er egentlig ganske enkelt. Det er at jo mer profesjonelle partene er, og jo mer kommersiell og forretningsmessig avtalen er, jo større vekt får ordlyden og andre eventuelle objektive momenter ved tolkningen. Før jeg går videre, så må jeg bare skyte inn at denne jo-jo-regelen, den har selvfølgelig fått et veldig barnslig navn. Det henger litt sammen med at jeg sleit å finne et godt navn på den. Men i denne filmen, så skal jeg si, jeg går ganske dypt inn i spørsmålet om avtaletolking. Men hvis ikke du får med deg noe annet enn akkurat essensen i dette, så vil jeg si at du allikevel har fått med deg ganske mye, for dette er viktig. Jo mer profesjonelle partene er, og jo mer kommersiell og forretningsmessig avtalen er, jo større vekt får ordlyden og andre objektive elementer ved tolkningen på bekostning av subjektive momenter og hensynet til rimelighet og balanse, lojalitetshensyn og så videre. Siste poeng, nå har denne filmen her blitt selvfølgelig alt for lang. Filmer skal jo ikke være så lange, ikke sant? Maks 30 minutter, sier jeg, som en hovedregel, som et hovedprinsipp. Men dette poenget er såpass viktig og såpass grunnleggende å få med, for at ikke jeg skal lede flere av dere inn i sørgelige misforståelser. Og da tar vi inn dette skillet mellom klar og uklar ordlyd. Først av alt, hva i all verden mener jeg med klar eller uklar ordlyd? Det som det kan være lett å tro, men som er helt feil, det er at avtalens, her spør jeg ikke om avtalens ordlyd generelt sett er klar eller uklar. Det jeg spør om, det er om ordlyden er klar i relasjon til det aktuelle tolkningsspørsmålet. Hvis vi da bruker denne 2016-avgjørelsen som eksempel atter en gang, så er altså ikke spørsmålet her om leieavtalen generelt sett var klar, men om avtalens ordlyd var klar med hensyn til spørsmålet, og mislighold var et vilkår for leietakers erstatningsansvar overfor utleier ved skade på eiendommen. Beklager lang setning, men jeg håper du tok med essensen likevel. Og var den det? Altså, var avtalen klar? Avtalens ordlyd klar? Med hensyn til spørsmålet om mislighold var et vilkår for erstatningsansvar. Ja, det begynner å bli ganske lenge siden jeg redegjorde for tolkningsspørsmålet i 2016-1447. Så la oss da vise til tolkningsspørsmålet først, som Høyesterett trekker fram i premiss 36. Spørsmålet i saken er om det følger et ubetinget, objektivt ansvar av leieavtalens punkt 19, eller om det er et vilkår for at leietaker skal kunne bli erstatningsansvarlig, at denne har misligholdt en eller flere av sine forpliktelser etter leieavtalen. Hvordan skal bestemmelsen om at leietaker blir erstatningsansvarlig for all skade eller mangler som skyldes han selv eller folk i hans tjeneste forstås? Forresten så trekker jeg tilbake den unnskyldningen jeg hadde om at jeg skrev en lang setning her oppe. Jeg trenger kanskje ikke å forklare hvorfor. Så sier Høyesterett. En ren ordlydsfortolkning kan vanskelig føre til en sikker løsning. At noe skyldes leietakers forhold kan forstås som et rent årsakskrav, og at ansvaret, når ikke andre vilkår er oppstilt, da er objektivt og ikke avhengig av at leietaker har misligholdt noen forpliktelse etter leieavtalen. I hvert fall i en juridisk sammenheng er det imidlertid mer nærliggende og presise måter å uttrykke et årsakskrav på. Med andre ord, Høyesterett uttaler her, vi har en uklar ordlyd. Men merk, det er ikke nødvendigvis slik at det går et sylskarpt skille mellom på den ene siden tilfeller hvor vi har en klar ordlyd, og på den andre side tilfeller hvor vi har en uklar ordlyd. Selv om ordlyden ikke er klar, så trenger ikke ordlyden nødvendigvis å være et helt nøytralt argument. For eksempel i denne 2016-avgjørelsen, så var jo ordlyden skyldes,
Tolkningsspørsmålet gjaldt i sin mest presise form. Det gjaldt ordet skyldes i denne avtalen, står her, i denne avtalens punkt 19 første ledd. Høyesterett uttaler at en ren ordlydsfortolkning vanskelig kan føre til en sikker løsning. Det betyr da at ordlyden er forenlig med, eller begge tolkningsalternativene er forenlig med ordlyden. Likevel så kan man kanskje anta at Høyesterett mener at ordlyden likevel trekker svagt i retning av at mislighold ikke er et vilkår for erstatningsansvar. Altså jeg mener, Høyesterett sier jo ikke uttrykkelig at ordlyden er et nøytralt argument, eller ordlyden er helt uten bidrag. Nei, man sier egentlig bare at i hvert fall i en juridisk sammenheng er det imidlertid mer nærliggende og presise måter å uttrykke et årsakskrav på. Ved uklar ordlyd så blir tolkningsspørsmålet, det blir et spørsmål om valg av to, eller kanskje flere, tolkningsalternativer som begge ligger innenfor ordlyden. Dette er et såkalt spørsmål om presiserende tolkning for de som er interessert i enda mer terminologi. Ordlyden er altså da et mer eller mindre nøytralt argument, og dermed kan det tenkes at flere momenter enn ellers blir relevante for tolkningen enn dersom ordlyden hadde vært klar. Nærmere om tolkningsprosessen ved uklar ordlyd, da vil jeg bare spole tilbake i filmen, altså bare hoppe tilbake i filmen og sette en gang til. Fordi, som sagt, så er jo HR 2016-1447 et eksempel på tolkningen ved uklar ordlyd, og det er jo denne dommen jeg har brukt som eksempel for å illustrere tolkningsprosessen. Med andre ord, det jeg hittil har snakket om, det er tolkningsprosessen ved uklar ordlyd. Hva så, hvordan ser en objektiv tolkningsprosess ut ved klar ordlyd? Situasjonen her er at ordlyden tilsier et tolkningsresultat, mens forhåpentligvis, i alle fall hvis vi skal få et tvilsomt tolkningsspørsmål, så må vi ha et annet tolkningsmoment som tilsier et avvikende tolkningsresultat, altså et annet tolkningsalternativ enn det ordlyden tilsier. Tolkningsspørsmålet, det blir da i sin reneste form et spørsmål om å fastholde eller fravike ordlydens løsning. Og dette, eller denne typen tolkningsspørsmål, er ofte en god del enklere å drøfte enn tolkningsspørsmål ved uklar ordlyd. Og dette er fordi det skal mye til å fravike ordlyden, i alle fall i, når det er snakk om kommersielle avtaler mellom profesjonelle parter. Jeg skal ikke gå tungt inn på dette, for som sagt så har denne filmen blitt alt for lang, og du er sikkert drittlei av å høre stemmen min. Jeg begynner også å bli sliten, som du sikkert merker på all fumlinga mi. Men jeg skal etterlate dere med to dommer. Og det er denne dommen fra 1994, side 581, Scanvest-saken, som jeg var inne på tidligere. Her sto jo ordlyden som moment mot avtalens formål, og Høyesterett lot ordlyden vinne. Høyesterett la altså avgjørende vekt på ordlyden. Nå skal vi også vise til en annen høyesterettsdom som, mildt sagt, er ganske rar. Dette er Rettstidende 1991, side 220, Solia-borettslag. Her var det i en forstand noenlunde tilsvarende tolkningsspørsmål. Ordlyden tilsa et tolkningsresultat, mens avtalens formål tilsa et annet. Men det som var liksom helt fascinerende med denne høyesterettsdommen, det var at formålet vant. Men før vi skal nærmere inn på dette, så skal vi kort se på hva Høyesterett uttalte i Scanvest-saken. Dette har vært oppe på skjermen før. La oss bare gjengi de siste to setningene. Her sier man at avtalen er en forretningsmessig avtale utformet av personer med stor profesjonell kompetanse i slike forhold. Det ville etter mitt syn åpne for tvil og uklarhet om man ved tolkningen av slike avtaler skulle fravike ordlyden utifra mer eller mindre klare antakelser om formålet. Altså, vi har altså ordlyden mot formålet, og rettsetningen, som jeg har vært inne på før, det er at i en forretningsmessig avtale utformet av personer med stor profesjonell kompetanse, kan man ikke fravike ordlyden utifra mer eller mindre klare antakelser om formålet. Så over til Solia-borettslagdommen. Den har vi enda ikke vært innom,
og for å presentere for å presentere Høyesteretts begrunnelse her, så må vi kort si noe om saksforholdet. I 1976 så ble det inngått en avtale mellom Risvollan og Solja borettslag. Risvollan skulle da levere strøm til Solja. Og fordi Soljas strømforbruk på denne tiden ikke kunne måles, så bestemte avtalen at prisen skulle beregnes på grunnlag av antall kvadratmeter. I 1982 så ble det montert en strømmåler hos Solja, og strømmåleren viste at Solja rent faktisk forbrukte vesentlig mer strøm enn antall kvadratmeter tilsa. I 1983 så krevde Risvollan at Solja skulle betale for faktisk strømforbruk heretter. Risvollan anførte at dette fulgte av en tolkning av avtalen. Det ble også påberopt reglene om avtalerevisjon, men fordi dette ikke er pensum på JUS 1111, og fordi denne filmen her begynner å bli alt for lang, så går vi ikke inn på denne revisjonsanførselen. Dette er tross alt en film om avtaletolking, så vi ser på Risvollans prinsipale anførsel. Det hører med til historien, selv om ikke det kommer opp på den sliden her, at Solja var da uenig at det fulgte av en tolkning av avtalen at Solja skulle betale for faktisk forbrukt strøm. Tolkningsspørsmålet for Høyesterett, det var litt upresist. Hvordan skal avtalen tolkes med hensyn til beregningen av strømprisen? Skal vederlaget beregnes på grunnlag av faktisk forbruk eller antall kvadratmeter? Tolkningsalternativene, så påberopte Solja at det var kvadratmeter som var riktig grunnlag for prisberegningen, mens Risvollan anførte at det var tolkningsalternativet faktisk forbruk som Høyesterett måtte legge til grunn. Hva så med tolkningsmålet? Her, vi er fortsatt på 90-tallet, og dette var en tid hvor Høyesterett skulle mye til. For å si det sånn, før Høyesterett tok seg god tid til å komme med lange generelle premisser om prinsipielle uttalelser om gjelderett, så Høyesterett uttaler her egentlig ingenting om hva slags tolkningsmål de legger til grunn for sin tolkning av avtalen. Men dette kan vi likevel lese forutsetningsvis ut av Høyesteretts begrunnelse, fordi det var neppe grunnlag for at det forelå en felles partsoppfatning om dette, altså beregningsgrunnlaget for strømprisen på avtaletiden. Og derfor er det nærliggende å anta at Høyesterett gjennomførte en objektiv tolkning av kontrakten, avtalen. Så over til tolkningsmomenter, og det er her det begynner å bli virkelig spennende. Ordlyden i avtalens punkt 2 bestemte følgende. Solja borettslag skal betale en faktor på 0,9 av varmesentralens gjennomsnittlige kvadratmeterpris. Her avdekkes det jo mange detaljer som er rivruskende irrelevante for oss, men essensen her, det er at denne ordlyden helt klinkende klart, altså uttrykkelig tilsier, at prisen skal beregnes på grunnlag av antall kvadratmeter. På den andre siden så var formålet med avtalen at ingen skulle tjene eller tape penger på opplegget. Og dette tilsier at prisen skal beregnes på grunnlag av faktisk målt forbruk. Men hvordan fant Høyesterett at dette var formålet? Altså, hvordan fant Høyesterett at formålet med avtalen var at ingen skulle tjene eller tape penger? Dette var selvfølgelig ikke noe Høyesterett fant på egen hånd. Avtalens formål er et moment som må utledes fra andre tolkningsmomenter, eller enda mer presist, andre tolkningsmidler, tolkningsdata. Det Høyesterett så på, det var partenes utspill under avtaleforhandlingene. De mente at dette formålet var en rimelig og naturlig, et rimelig og naturlig formål. Dette kan vi kalle reelle hensyn. I tillegg så Høyesterett på avtalen som helhet. Kanskje kan vi kalle dette argumentet for systembetraktninger. At systembetraktninger tilsa at formålet med avtalen, det var at ingen skulle tjene eller tape penger på opplegget. Tolkningsresultatet, det var da ganske oppsiktsvekkende at Risvollan fikk medhold i at avtalen måtte tolkes slik at Solja skulle betale for faktisk målt forbruk.
Grunnen til at jeg sier at dette oppsiktsvekkende, at Solhjell borettslag dermed kan stå i et slags motsetningsforhold mellom det Høyesterett uttalte i denne Scan West-saken 3 år senere. Et spørsmål som det kan være nærliggende å reise, det om det motstrid mellom disse høyesterettsdommene. Og i alle fall til synelatende så det nærliggende å anta nettopp dette. I Scan West-dommen så vant ordlyden over formålet, mens i Risvoll og borettslag så tapte ordlyden denne kampen mot formålet. Likevel så det sånn, og dette hva skal jeg si, dette det viktigste man egentlig får med seg av denne sammenligningen mellom disse to høyesterettsdommene. Dommene gjaldt et nok så forskjellig saksforhold, og dette taler ganske tungt mot at det en reell motstrid mellom rettsetningene som Høyesterett bygger på i disse to avgjørelsene. I Scan West-saken så ble det uttalt, ikke sant, at avtalen en forretningsmessig avtale utformet av personer med stor profesjonell kompetanse i slike forhold. I Solhjell borettslag så sto jo tvisten mellom borettslag. Og altså, borettslag profesjonelle parter? Flere av dere som hører på denne filmen bor sikkert i borettslag selv. Altså, jeg bor i borettslag i den dagen i dag. Og jeg har til og med sittet i styret i borettslag og hatt verv i borettslagstyret. Og jeg må si at jeg følte meg i alle fall ikke veldig profesjonell da jeg satt i det styret. Jeg følte heller ikke at noen andre der var særlig profesjonelle. Det var som regel sånn at hvis revisoren sa at vi skulle skrive under på noe, så var det sjelden noen som protesterte. Og hvis en eller annen voksen person utenfor styret hadde uttalt et eller annet om et eller annet, så var det sjelden slik at noen i styret hadde store innvendinger, for å si det sånn. Med andre ord, det ikke sånn at man i norsk rett har en sånn generell definisjon av hva det vil si å være en profesjonell part. Det ikke sånn at enten man en profesjonell part, eller så man en forbruker. Nei, det ikke sånn det fungerer. Dette en slags glideskala, hvor en sånn intetvitende forbruker kan sies å være i den ene enden av skalaen, og Statoil Hydro eller Telenor kan sies å være i den andre. Og så på midten, kanskje et sted, kanskje litt nærmere forbrukeren, så har man sånne borettslag som i Solhjell borettslag. I tillegg så kan du jo stille spørsmål, det i hvert fall naturlig å spørre om avtalen var en forretningsmessig avtale. I alle fall, når Høyesterett legger til grunn at hovedformålet med den avtalen som var inngått var at ingen skulle tjene eller tape penger på opplegget, så det nærliggende, eller for å si det sånn, det ikke nærliggende å karakterisere det som en forretningsmessig eller en kommersiell avtale. Uansett litt uavhengig av denne eventuelle motstriden, så tenkte jeg å si litt om drøftelsen i Solhjell borettslag. Grunnen til det når jeg sier, altså jeg har jo sagt mye stygt om denne høyesterettsdommen fra før, og egentlig, altså allerede hittil så har jeg egentlig ikke sagt det som jeg synes virkelig brutalt med denne avgjørelsen. For da må vi inn på lovdata og slå opp avgjørelsen. Den har vi her. Bare se helt bort ifra mine helt uforståelige understrekninger. Her har vi altså avgjørelsen i lovdata. Og det jeg tenkte å vise til, som ikke forbilledlig fra Høyesterett, det måten dette tolkningsspørsmålet drøftes på. La oss hoppe ned til førstvoterendes realitetsdrøftelse, som begynner da med jeg. Bare legg merke til først av alt hvordan Høyesterett introduserer tolkningsspørsmålet. Først så kommer det litt saklig at tolkningsspørsmålet i saken om avtalen mellom partene gir Risvollan grunnlag for å kreve at Solhjell gjør opp for den fjernvarme som faktisk mottatt og registrert ved måler, eller om Solhjell kan kreve forbruket avregnet etter bygningsareal, uavhengig om det faktiske forbruket vesentlig større. Og så kommer det. Dette samtidig et spørsmål om, og i hvilken grad, avtalen garderer mot at det oppstår ulikheter mellom det mottakerne skal betale for fjernvarmen, ulikheter som konkret vil innebære at Risvollan må subsidiere den fjernvarme som leveres til Solhjell.
For å si det sånn, hvis jeg var advokaten til Solia borettslag, så tror jeg jeg kunne skjønt hva Høyesterett kom til å konkludere med allerede utifra denne setningen. Ja, nå er det selvfølgelig sånn at Høyesterett faktisk kommer til konklusjonen her først, men allerede denne måten å formulere spørsmålet på tilsier ganske klart hvem Høyesterett sympatiserer med. Likevel, selv om man formulerer spørsmålet på en ganske partisk måte, så er ikke dette det jeg synes er minst forbilledlig. Det som er det desidert minst forbilledlig med denne drøftelsen, det er hva man tar utgangspunkt i. I stedet for å ta utgangspunkt i avtalens ordlyd, og da tenker jeg på avtalens ordlyd med hensyn til den bestemmelsen som direkte regulerer det spørsmålet som har oppstått, så tar man utgangspunkt i å fastlegge avtalens formål. Her sier Høyesterett at etter min oppfatning må avtalen forstås slik at den tar sikte på å hindre at slike ulikheter oppstår. Dette er for det første støtte i avtalens ordlyd. Og så viser man til diverse punkter i avtalen hvor man finner støtte for avtalens formål. Deretter går man videre til å vise at diverse punkter i avtalens formål og andre forhold tilsier at det var en klar forutsetning om at ingen skulle tjene eller tape i forbindelse med levering av fjernvarme, og viser også til at dette formålet harmonerer med hva som må anses som rimelig og naturlig. I tillegg så fremgår dette, sier Høyesterett, av kontraktsforhandlingene. Først etter å ha gått grundig gjennom og begrunnet avtalens formål, så kommer Høyesterett til den bestemmelsen som i hvert fall direkte regulerer dette spørsmålet. Her sier Høyesterett at den avtalebestemmelse som Solia først og fremst støtter sin argumentasjon på, må ses i lys av dette. Bestemmelsen som er inntatt i protokollen til avtalens punkt 2 lyder slik, og her kommer den bestemmelsen som jeg hadde oppe på PowerPointen tidligere, som helt uttrykkelig sier at prisberegningen skal skje på grunnlag av antall kvadratmeter. Grunnen til at dette ikke er forbilledlig, det er som jeg allerede har sagt før i denne videoen, det er at utgangspunktet ved en objektiv tolkning, ja, til og med også en tolkning som tar sikte på å fastlegge partenes omforente forståelse, det er å starte med å legge stor vekt på avtalens ordlyd. I den grad formålet eller andre momenter tilsier en annen løsning, så burde man komme til det senere. Altså etter man har vært innom avtalens ordlyd. Det er selvfølgelig sånn at det ville vært kanskje vanskeligere for Høyesterett å nå det tolkningsresultatet de gjør ved å starte i denne bestemmelsen, fordi denne bestemmelsen helt brutalt sier klinkende klart at det er antall kvadratmeter som skal være grunnlaget for vederlagsberegningen. Det er jo mye bedre, ikke sant, å starte med en lang redegjørelse om avtalens formål, om hvor urimelig det er at Risvollan må subsidiere strømforbruket til Solia, og så heller komme til den aktuelle avtalebestemmelsen og si at denne bestemmelsen må ses i lys av dette formålet. Jeg hater å avslutte filmer med vanskelige og dype poenger. Fordi da er det fort gjort at du bare logger av nettleseren, skrur av computeren og går til sengs og tenker at nå har Knut bare forvirret alt jeg trodde jeg visste om avtaletolking. Jeg har ikke lyst til å være den personen, så nå skal jeg bare kjapt oppsummere det viktigste jeg har sagt. Og, hva skal jeg si, et par praktiske tips. Hva må du kunne om avtaletolking på eksamen? Hvor er det du burde legge hovedinnsatsen når det gjelder forberedelse mot eksamen, når det kommer til spørsmålet om avtaletolking? Som sagt, lær deg grunnbegrepene i tolkningslæren. Det vil si da tolkningsspørsmål, alternativer, resultat, mål, momenter, regler og så videre og så videre. Lær deg disse grunnbegrepene, og ikke minst bruk disse grunnbegrepene når du skriver om avtaletolking. Jeg tenkte en eller annen gang i fremtiden så skal jeg lage en YouTube-video som handler mer eller mindre generelt om hva det vil si å ha et godt juridisk språk. Det å ha et godt juridisk språk er selvfølgelig en stor fordel på eksamen. Det er ikke for enkelt å si mye generelt om det, men ett generelt poeng som det kan, hva skal jeg si, man kan legge til grunn i alminnelighet,
det er dette. Fremmedord bør du generelt sett styre unna når du skriver juridiske tekster. Formuler deg så klart og enkelt som mulig. Fra denne hovedregelen så er det et klinkende klart unntak for det som er juridiske fagbegreper. Juridiske fagbegreper, slik som grunnbegrepene i tolkningslæren, disse må du bruke. Disse gjør det i realiteten enklere å drøfte avtaletolkingsspørsmål, og det gjør fort drøftelsen din også mer nyansert, og ikke minst, det gjør det enklere for andre jurister å skjønne hva du mener når du bruker deres språk, deres begrepsapparat, og ikke formulerer deg med dagligdagse eller barnslige formuleringer. Ha et særlig fokus på begrepsparet tolkningsmål og tolkningsmomenter. Husk at utgangspunktet det er at kommersielle avtaler skal tolkes objektivt, og at unntaket det er dersom man har relativt klare holdepunkter for at partene hadde en avvikende omforent forståelse. Og at en kontrakt skal tolkes objektivt betyr at man skal legge stor vekt på avtalens ordlyd, men at objektiv tolkning heller ikke betyr at man skal gjennomføre en ren ordlydsfortolkning. Andre momenter kan også være relevante. Hvilke momenter dette er, og hvor stor vekt de kan tillegges, det er, som vi har sett i de avgjørelsene vi har vært innom, det er ikke helt klinkende klart. Men en veiledende retningslinje det er at det går en slags glideskala fra på den ene siden de helt objektive og ytre erkjennbare momenter, til på den andre side de rent subjektive og rimelighetsbaserte momenter. Subjektive og rimelighetsbaserte momenter er det lite rom for å legge vekt på ved tolkningen av kommersielle avtaler mellom profesjonelle parter. Avslutningsvis, avtaletolking er vanskelig. Avtaletolking det er litt som livet ellers. Det er beinhardt innimellom, men vi må prøve likevel. Peace and love, ta vare på deg selv. Lykke til med jobben videre. Dette er knallhardt. Like gjerne filmen og skriv kom gjerne med en god vurdering, så setter jeg pris på det, ass.